verdens første Utropia-videopodcast. Nå er Kjetil Engh Aasen, og vi skal ta for oss Oscar-utdelingen i dag, og så Filmkamp videospesial. Ja, så hva synes du om årets nominerte, Barbara? I think that most of the people will agree with me that this year they were quite weak. It's been mentioned in the media, in various media, and it seems that the economy is getting a bit sloppy. Ja. Ja, for i fjor så var det jo egentlig bare bra filmer, vil jeg si. King's Speech, 127 Hours, Inception og Black Swan. Så i år så er det ikke nærheten av samme nivå. Yeah, for i fjor så var liksom alle filmene Oscar-verdige, mens i år så er kanskje 2 eller 3, mens resten bare er helt greie filmer. Yeah, even if they weren't great last year, at least they were interesting. And this year it was basically a bunch of mediocre movies. Ja, mediocre som passer bra. Yeah, we disagree on this one. You like it, I don't. Ja, jeg likte den ganske godt. Jeg synes George Clooney gjorde en bra jobb, og jeg vet at du ikke er så veldig glad i regissøren, Alexander Payne, men jeg synes den var ganske bra, men ikke Oscar-bra, men bra. Okay. No, I don't mind Clooney, and I do like that he was nominated for Oscar for the male role, but I don't like Payne's way of directing. For me, it's a bit... He's pretending to be alternative director. I know that. I know that you probably think that he is an alternative director. It's just that the ideology that he tries to sell us is what I don't like, because I feel like he's using the alternative techniques while selling ideas that are basically cliches, like the power of the family, and then I don't know, the power of nature, the power of heritage and such things. Ikke med noe av det, så vi får agree to disagree der. I liked it. As you said with the sentence, it's good, but it's not Oscar good. I've read one opinion that it's a very good TV movie, and I do agree with it. But on the other hand, with the movies nominated this year, it's not a bad movie because it does stand out. History is good, the actor ensemble is very good. It's quite touching, but again, it's quite a naive, simple story. Ja, og jeg er en av de som synes det var en sånn TV-film som hadde litt større budsjett og litt bedre skuespillere. Og jeg tror kanskje jeg ga en 5 i Utropia faktisk, og jeg synes den var bra, men sammen med den ikke på langt nær så bra som den burde være, selv om alle skuespillerne gjorde veldig bra jobb. Viola Davis og Octavia Spencer fortjente jo å bli nominert, og Octavia Spencer vant vel, gjorde det ikke? Jo, så yeah. Plus, it's not going to change anything. No. It's a very traditional movie. Yeah, kan jo utfordre og sånt, så. Midnight in Paris er jo... Jeg liker jo Woody Allen litt bedre enn det du gjør. Det har vi snakket om før, men ja, den var jo for så vidt grei den også, men det er den filmen jeg skjønner minst av, liksom, hvorfor er den Oscar-nominert, liksom, for den er jo det er egentlig bare en Woody Allen-movie, eller film, og den er jo grei nok, men det er jo ikke et mesterverk på noen måte, egentlig. Well, in my opinion, it's not nominated. It's more that Woody Allen is nominated, because he is a good director, usually. It's just that this movie is actually one of the weakest movies he has ever made. And that's why I don't think it should ever be nominated. What I don't understand as well is that why would there be 9 nominees? Ja, ikke sant? I fjor så kan jeg skjønne det, men det hadde egentlig vært bedre med mye færre. For det var første gang det var sånn, var vel I fjor, tror jeg.
hvis jeg ikke tar feil. Og da, jeg synes det var liksom greit nok, for da var det mange sterke. Men i år så var det ingen sterke, det var 2 kanskje. There were years with 4 movies, and this year it's 9 mediocre movies. So the mediocrity actually, it actually stands out even more. Moneyball. Hva synes du? Again, a good TV movie. Nothing special, quite traditional. Brad Pitt's great role, but why not nominate him for The Tree of Life? Og det, jeg synes det var en bra film til å være sportsidrettsfilm på en måte. For de fleste der veldig klisjéfylte. Men og selv om det based on true story, så blir det fortsatt veldig like de fleste av de. Jeg synes Moneyball en veldig dugende sportsfilm, men igjen, Oscar ikke... It's a good movie, but not great. Ikke greit. Ikke greit. Tree of Life? Tree of Life for min del den eneste filmen som nominert her, som fortjener en nominasjon. Kanskje ikke å vinne Oscar, det gjorde den heller ikke, men det var den eneste klare Oscar-film for min del, selv om den også har sin svakheter som jeg har nevnt tidligere. Så. Yeah, I do agree that it deserves nomination. I don't agree it's the only one. I do think that the artist deserves it as well, but I agree. The Tree of Life is artistic. The roles are amazing. Folk kaller den pretensiøs, men jeg synes den ikke det. Altså. Men mange synes det. At det liksom for litt sånn artsy og litt for sånn arthouse. Men jeg synes ikke det. I don't know. I don't think that it should be a problem with the Oscars, but I do think that a lot of people don't like it because of the idea that it's trying to not really sell, but the idea that comes through. Ja, for du synes nesten litt påtrengende med sånn, liksom, hva det handler om, ikke sant? Handler om litt I felt like it was preaching. I felt that the story alone would be enough for it to be a great movie, that all the added parts with the evolution and the history of the earth were... Yeah, I think it was a bit too much. But I know people who love these scenes, and again, it does deserve nomination. For jeg synes I hvert fall de scenene, liksom, evolusjon og sånt, så synes de utseendemessig og liksom, det fantastiske. Det kunne egentlig vært en hel film, men bare det for min del, bare å se på. Så det. Warhorse. Ja, Warhorse. Kanskje en filmen som personlig, jeg skjønner ikke hvorfor det nominert. Du kan skjønne det, ikke sant? Det Steven Spielberg, det en stor film, og de fleste, liksom, det selvfølgelig at han ble nominert. Nå var jo forrige gang han ble nominert, var jo Munich, og den var jo veldig bra. Og den burde nesten ha vunnet den gangen, men at Warhorse nominert, skjønner jeg ikke, for det var en veldig dårlig film, rett og slett. It was almost impossible to watch. Ja, og jeg hadde en filmkamp her, der vi diskuterte Steven Spielberg, og jeg er Steven Spielberg-fan, og jeg er fortsatt det. Og jeg sa det at den filmen her, Warhorse, kommer også sikkert til å bli kvalitet, tenkte jeg, men nå som jeg har sett den, så jeg så skuffet. Så, It was so full of... it was over bombastic. Ja, og veldig sånn med John Williams musikk som bare bombarderte deg med følelsesladd. Ja, så... Nei, jeg skjønner ikke... Jeg skjønner at den nominert fordi det Steven Spielberg, og det liksom en stor film, men... Yeah, but they can start just nominating movies because the director used to be good. Han fortsatt god, men Tintin liksom, fortsatt god, men den filmen, jeg veldig skuffet på det. Jeg har ikke sett Extremely Loud, Incredibly Close eller Hugo, så de har ikke tatt noe standpunkt til. Yeah, because they're coming to Norway. Og Rotten Tomatoes sier jo at den med Extremely Loud, Incredibly Close har under 50%, så det litt rart at den It seems to irritate a lot of people, so we'll see. Så, men jeg har lyst på Hugo, den kan bli bra. Ja.
Problemet I år jo at de virkelig superbe filmene ikke nominert, også Drive og Melancholia. Yeah, I totally agree, and the story of Melancholia shows that Oscars are basically popularity contest, because it's kind of obvious that it wasn't nominated not because it was a bad movie, but because of what Lars von Trier said in Cannes. So it's a sad story. Og det jo rart. De kunne egentlig ha liksom krydret det litt mer Melancholia, for kanskje noen hadde kritisert det. Ikke sant? For at de, og hvorfor tar de med den filmen? Det jo liksom blast. Så det egentlig rart at de ikke gjorde litt mer sånn topical på en måte, å ta med Melancholia. Men Drive, det en annen ting. At ikke Drive nominert jo helt krise, for det kanskje årets beste film, I hvert fall jeg sier. Og hadde jo Ryan Gosling ikke engang nominert til skuespiller engang. Det jo krise, rett og slett. Og det viser jo det at det noe som ikke riktig med Oscar-konseptet. Fordi ja, du kunne ha tatt Drive, Melancholia og Tree of Life, så hadde du hatt 3 verdige Oscar-nominerte. Og du kan bare glemt alle de andre. Så hadde du hatt litt sånt. Yeah, I do agree. I mean, even if Drive wouldn't have won, it still was should have been nominated, because it's an interesting movie and it does bring a lot to the table. And Ryan Gosling, he seems to be. It's one of these sad Hollywood stories of an actor that should have been nominated and should have won Oscar for years, and he still is overlooked. Så når 50 år så har de tale om hvor lenge de ikke har fått Oscar, og så får de Oscar for etter det. I would also add Incendies for the non-English feature. It went in Norway under the title of Naval's Hemmelighet, I believe, and a lot of people, including me, claim that it's one of the best movies of the last year. And it was completely overlooked. I am happy about the nomination of Bullhead, and then the Skilsmisse. But yeah, Incendies could have been nominated.